Hei, god dag, alle sammen. I dag skal vi se hvordan vi løser likninger med brøk. Ok, så jeg skal ta et eksempel. En halv x pluss en er lik en fjerde del x pluss 3. Ok. Nå jeg ser at jeg har fire ledd. En halv x, og så pluss en, og så en fjerde del av x, og pluss 3. Så jeg har fire ledd. Når vi har brøk, vi ganger med felles nevner. Eller vi skal se noen måter å gjøre det, som er også greit. Så vi skal finne først felles nevner. Og jeg skal ta felles nevner av 2 og 4. De tallene som er i nevneren. Og det er 2, 4. Ok? Gangetabel til 2, det er 2, 4, 6, 8, 10, 12. Og gangetabel til 4, det er 4, 8, 12, 16. Og det tallet som er felles for begge og som er minst, det er 4. 8 også er felles, men den er ikke minst. Så 4 er den som er minst. Så fellesnevneren er lik 4. Så jeg skal gange, og jeg skriver en strek og ganger med 4 for å si ifra at jeg skal gange hver side med 4, både venstre og høyre. Det vil si at jeg skal gange hvert ledd med 4. Så hen Alex, jeg ganger med 4. Pluss en, jeg ganger med 4. Er lik en fjerdedel x jeg ganger med 4. Og pluss 3, som jeg ganger med 4. Så hvert ledd ganges med 4. Nå har jeg en halv x ganger 4. Ok. Så det jeg gjør, jeg skal ta det på side. En halv x ganger 4. Dette er det samme som en halv ganger 4 ganger x. Ok. Og det er det samme som en ganger 4 delt på 2. Og så ganger x. Så det dere gjør egentlig, det er å gange 1 med 4 og dele med 2. Og det er 2, så det blir 2x. Så 1 ganger 4 delt på 2, 2. Ganger x, 2x. 1 ganger 4, det blir 4. 1 ganger 4 delt på 4, det er 1. Ganger x, det er x. Pluss 3 ganger 4, det er 12. Nå jeg har to ledd med x. Der og der. Det beste det er å flytte x til venstre side. Så det skal jeg gjøre. 2x. Så jeg flytter pluss x til venstre side, det blir minus x. Jeg hadde 12, pluss 12. Og så jeg flytter pluss 4 til andre side, det blir minus 4. Så det blir x er lik 8. Ok? Og jeg skal sette dette på prøve. Så jeg har venstre side, høyre side. På venstre side er det en halv x pluss en, en halv x pluss en. Og på høyre side er det en fjerdedel x pluss 3. Så jeg bytter x med 8. Så jeg har en halv ganger 8 pluss en. Og en halv ganger 8, det er 1 ganger 8 delt på 2, så det er 4 pluss 1. Og på den andre siden er jeg en fjerdedel ganger 8 pluss 3. 1 ganger 8, det er 8, delt på 4, det er 2 pluss 3. 1 pluss 4, det er 5. 2 pluss 3, det er 5.
Jeg får samme svar på begge sider av likhetstegn. Det vil si at x er lik 8 er 100% riktig svar. Vi skal se noen eksempel. En fjerdedel ganger x pluss 1 er lik en halv ganger x minus 1. Ok, nå er jeg bare et ledd på venstre side. Det er alt dette er. Ikke det som er i parentes. Og jeg er også bare et ledd på høyre side. Det som er i parentes er to ledd, men det hele side, venstre side utgjør kun et ledd, og høyre side er bare kun et ledd. Så jeg skal gange disse med fellesnevneren. Fordi jeg må fjerne brøkene. Og fellesnevneren er 4 og 2. Det er 4. Så jeg ganger hver side med 4. Så jeg ganger venstre side med 4. Ok? Og så 4 ganger en del på 4, det er 1, ganger x pluss 1, det er x pluss 1. Ok, vi la det som parentes. Og så 4 ganger en på høyre side del på 2, det er 2. Så 2 ganger x minus 1. Når jeg har x pluss 1 i parentes, og det er ingen fortannelse foran, for eksempel det er ikke minus, det er egentlig pluss. Men det står ikke noe der som det er pluss. Da jeg beholder fortannelse av alle ledd som er i parentes. Her var det pluss x. Ok, det er det samme som x. Så da har jeg x, og vi har det pluss n, så det blir pluss n. 2 ganger x, det er 2x. 2 ganger minus n, det er minus 2. Det beste for meg nå, det er å flytte x på høyre side. Og det skal vi gjøre. Så 2x minus x pluss 1 minus 2 som jeg flytter på andre side, pluss 2. Da har jeg x er lik 3. Jeg skal ikke sette på prøve, men det er veldig viktig at vi følger dette prinsippet. Så nå vi skal si, er det brøk i likning? Hvis det er ja, da vi ganger alle ledd med felles nevner. Hvis det er nei, da vi sjekker om det er parentes. Etter at vi har ganget alle ledd med felles nevner, vi stiller oss spørsmål. Er det noen parenteser? Eller hvis det er ingen brøk, er det noen parenteser? Hvis svaret er ja, da vi fjerner disse slik. Hvis for eksempel jeg har pluss x pluss n, hvis jeg har kun pluss foran en parentes, det blir det samme som er i parentes, x pluss n. Hvis jeg har minus foran en parentes, jeg må forandre fortannelse til hvert ledd, som er i parentes. I parentes, den første ledd det er x eller pluss x, da blir det minus x. Den andre ledd er pluss n, så det blir minus n. Hvis jeg har et tall foran, jeg ganger hver ledd i parentes med 2. Så det blir 2x pluss 2. Ok? Eller er det ingen parentes? Da, hvis det er ingen parentes, eller jeg har fjernet, jeg flytter
Allez, l'aide mes ex au Summer Seed. Ok. Attendez, y a flûteur. Allez, l'aide. Metal på den andre side. Og ikke glemme, hovedmål i en likning, det å ha X alene på sin side. Jeg skal ta en annen eksempel som litt vanskeligere. En tredjedel av x pluss n minus en fjerdedel av x lik to tredeler. Og da jeg må finne først. Er det brøk? Ja, og da jeg må gange med fellesnevneren. Jeg følger min fremgangsmåte. Så jeg må gange med fellesnevneren. Fellesnevneren, jeg setter gangetabell til 3 på høyre, på venstre, og gangetabell til 4 ved siden av. Og jeg finner det tallet som felles og minst. Og det 12. Så fellesnevneren, det 12. Det vil si at jeg må gange alle sidene med 12. Så både venstre og høyre, så det vil si hvert ledd. Jeg har to ledd på venstre side. Den første, det den. Den andre, det den. Og kun ett ledd på høyre side. Så jeg ganger hver av disse med 12. Ok. Så det blir 12 ganger en tredjedel x pluss n minus 12 ganger en fjerdedel x og 2 ganger delt på 3 ganger 12. Ok. Nå jeg utenfor parentes for x pluss n. Det 12 ganger 1 delt på 3. Så det blir 12 ganger 1, 12 delt på 3, 4. Så 4 ganger x pluss n minus 12 ganger 1 delt på 4. Det 12 ganger 1, 12 delt på 4, 3. Så 3x lik 2 delt på 3 ganger 12, eller 2 ganger 12 delt på 3. Så det blir 24 delt på 3, så det blir 8. Nå stiller meg spørsmål, det noen parentes? Ja, da jeg må fjerne disse. Så jeg må gange 4 med hvert ledd som i parentes. Så 4 ganger s, det 4x. 4 ganger pluss n, det pluss 4. Minus 3x lik 8. Når jeg har gjort det, jeg må flytte alle x-ledd på sin side og alle tall på sin side. De to ledd med x på venstre side, så jeg gjør ikke noe med det. Men jeg må flytte pluss 4 til høyre side for å ha alle tall på samme side. Og da blir det minus 4. 4x minus 3x, det x. 8 minus 4, det 4. X lik 4. Ok? Så se på alle videoene, og så takk for meg.